Vi er på Fristed skole. Der skal vi bli kjent med en klasse der alle i utgangspunktet er venner med alle. Hovedpersonen Hilde er en glad og fornøyd jente som er flink på skolen og svært pliktoppfyllende. Hun har blant annet lært hjemmefra at det er fint å være hjelpsom. Camilla er en jente som tar skolearbeidet fort, og som lett blir midtpunkt i klassen. Men hun skjer seg fra tiden, synes ingenting spennende. Ja, du har vært ute med et øyeblikk. Dere vet hva dere har i lekse. Det er meg å hjelpe å samle mattebøkene. Er det noen som har lyst? Vil det? Camilla, få han. Få han, borte! Gi meg han. Camilla, gi fra deg boken. Ingenting spennende her. Ja, det er dødt kjipt. Så jeg kom til Cæsar i hverdag, så jeg kom hit som var grønt. Han var dødt kjipt. Ja! Og vet du hvem han ligner på? Pål i studiet. Store brunn til Kjartan. Nei. Se, der borte kommer den smiskeøyte. Jeg blir kvalm om. Jeg er nede til spya. Kanskje hun trenger lærepenger? Hva mener du? Nei, jeg vet ikke helt, men han er greit. Er det ikke frøken stille tjenestepike? Tjenestepike, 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 mange vil si det bare var erting.
Slik opplever Hilde mange av de neste ukene. I begynnelsen tar det ikke så tungt, men etter hvert blir hun trøtt av det etter alt det hender de tar. Aldri Liv eller Birte eller noen av de andre. Og når mobbingen skjer, er det ingen som hjelper henne. Vet dere noe om det her da? Dere vet hun Hilde i A-klassen. Kan noen fortelle hva som skjer med henne? Hva mener det skjer noe med henne? Hallo? Er du helt blind, eller? Har du sett hvordan Camilla henger slager henne? Ja, jeg hørte ikke hva de som er skrekt. Vi piller de er stygge. Jeg forstår ingenting. Hvorfor er alle dager sier det? Hvorfor er vi helt oppå? Se, da går hun alene igjen, Hilde, så du blikken sender til henne. Ja, jeg hørte at sitter og bare sender lapper bak ryggen hennes i timen og står stakkars. Okay.
denne måten. Nei. Kjør. Vi skal gå til det siste friminutt. Morgen. Stille. Ja, det gjør vi. Må ikke litt vondt da. Ikke gjør det, det blir bare verre. Ja, de er så mange. Camilla, hvis du vondt er hva som helst. Jeg forstår ikke hva som går av, men du må ikke sånn svarte før. Nei, jeg fatter i alle fall ingenting. Tenk at dere satte sammen i frimlivet før, og nå? Hvorfor gjør han dette? Jeg har aldri gjort henne noe vondt eller, eller snakket stygt om henne. Vet dere, jeg er så glad for dere er venner mine. Dere blir ikke alt for meg. Ja, for meg gode. Gode venner er dødsviktige. Ja, for vi alltid skal være venner. Come on!
gjøre noe ekstra kjekt. Hallo, jeg er hjemme. Jeg er forbundet på jobben og er klar for å feire. Men Hilde, sitter du her? Hva som skjedde? Har jeg hent noe leit til deg nå på skolen? Men jævlig dager, hva som skjedde? Mamma, jeg vil ikke gå på fritidsskole lenger. Fritidsskole er ikke noe fritid for meg. Du mobber meg. Gjengen til Camilla. Hvor lenge dette foregått? Har du fortalt til en lærer? Fortell meg hele historien. Thank you.
matte? Nei, for sånn til. Kanskje vi har sammen? Jo, det kan vi godt. Se der, Camilla og gjengen. Hørte du hva de gjorde til deg? Og... Nei, hva skjedde? Var det i går kveld? Nei, det var i går midt på dagen. De bor borte buskene der borte og dro til noen. Hæ? Det er skikkelig, og så visste ikke ut etterpå. Klærne var helt ødelagt, og hun hadde fått en blåveis i dag. Er det virkelig sant? Men hva så lærerne til det, da? De så det ikke, og ingen har turt å si det til det. Hilde, mamma ikke visste ikke å gå på skole i dag. Nei, jeg hadde snakket med henne. Vet noe mer om det som skjedde i går? Nei, Olive, jeg har så dårlig samvittighet. Vi burde ikke bare stukket av i går. Vi burde blitt venner for å hjelpe Hilde. Huff, ja, kan tro jeg tenkte mye for at vi ikke sover nå. Stakkars Hilde, vi liker Snilles beste henne. Ja, Hilde er sikkert kult på oss om noen viser på mobbet sånn. Bare en Hilde. Jeg er virkelig bekymret for henne. Kan det være noe galt hjemme? Hun snakket sikkert om mobbingen. Ok, hva slags mobbing? Mobbingen av Hilde. Det er dessverre helt riktig. Er det noen som kan fortelle meg litt om den mobbingen? Noen som vet litt mer enn oss andre? Hei, hvordan går det med Hilde? Vi snakket nettopp om henne. Hilde er dum.
Nå har jeg vært hjemme i 2 dager, og blåvesen pinner jeg har begynt å forsvinne. Men sårene inni han er like store. Og jeg er så lei meg for at jeg ikke har støttet noen fra jordkorn. Ja, det var dårlig gjort av oss. Skjema på skolen i morgen. Jeg vil gjerne være med henne. Nei, Hilde kommer ikke ned på skolen. Må vi slutte. Vi kommer oss til å søke nå på en annen skole. Nei, hun må ikke slutte. Nei, hun må ikke slutte. Hallo, vanvittig oppstyr. Er det ingen som har humor, eller? Hør her. Vi driter av disse folkene. Jeg har en idé. Jeg har en dritgod plan. Du er med, ikke sant? Jeg hørte ikke hva moren til Hilde sa. Hilde er sluttet på skolen. Ja, men. Hva er dette for noe tull? Det var jo bare en spøk. Det var jo bare en kjempegod plan som kom litt skjevt ut. Mente du ikke, hallo? Ikke snu ryggen til meg. Trude, vet du hva? Hjelp meg da, ja, men. Hva var det som gikk galt? Ok, så var det dumt, ja. Det var kanskje det, ja. Det var dumt. Unnskyld! Så skjedde livet, det begynte i det stille. Det var
og trojenter til Greta. Vi blir enige om at vi skal hjelpe Hilde og Håse i Yggdrasil. Vi får med seg de andre gjengen. Alle har hørt det de gjør mot Hilde. Og alle gjør seg til å se henne. Hei, er det dere? Hva vil dere? Vi kommer for å se innskyld. Jeg skal se om Hilde orker å komme ut til dere. Hei, Hilde. Vi kommer for å se at vi angrer på det vi har gjort med deg. Hilde har blitt innmari leiret, altså. Ja, vær sånn. Jeg er ikke slutt på skole, Hilde. Jo, du vil jeg. Jeg hater dere. Jeg orker ikke lenger å bli trakket på. La meg være i fred. Vær til det. Til slutt på dette nå. Du skal ikke mobbe deg mer. Jeg angrer jeg også. Jeg vet ikke hvordan det måtte føles. Du alle snudde ryggen til meg. Det var forferdelig. Vær så snill, Hilde. Ikke slutt på skolen. Ja, men det er sant, eller ingen vil også tenke å drive den mobbingen mer. Ikke Camilla heller. Nei, jeg tror jeg må ta lærepenger da. Ja, du er dum på slutten. Skal være noe sånt mer. Nei, Bekk, jeg er et sjokk. Denne morgenen jeg sa at du skulle slutte på skolen, og skjønte jeg plutselig på alvor jeg etterpå. Bli med ut til at vi kan finne på noe gøy sammen. Husker du da vi fikk alle guttene med å legge hjemmeleggen i skogen? Aldri, jeg tar aldri være med noe mer. Kom og bli med oss, Hilde. Vi kan stikke inn om Liv og Birte også. Jeg har en ny DVD. De kan samles hjemme hos meg og se den. Thank you.
som Hilde og venner din sa Bjarte og Stian. Camilla og gjengen, Karen, Silje, Tina, Iselin, Sipari og Allan. Montana og Emil, lærer, Asara og mor, Kolje. Vi har andre solister som er Helene, Hilde, Anna, Sipari, Arte og Michelle. Så har vi en fantastisk teknisk gruppe som ingen har sett, men som gjorde kjempejobb. Kristoffer, Kristoffer og Eivind. Takk til disse. Vi har to gutter som har laget en god time på den flotte t-skjorten. Alexander og Benjamin. Og vi har en haug med elever på Kristin skole, alle som var elever. Vi har en danske gruppe. Da har vi tatt den danske gruppen. Og på min navn, Herman og Kristian. Og vi har en teknisk gruppe og en jedig gruppe som har jobbet i Kroppart. Så linker vi oss her bak.